Altså, jeg vet ikke hvorfor jeg har vært så sykt dårlig på last opp. Jeg vet hvorfor. Altså, jeg har vært sinnssykt dårlig på last opp videoer i det siste. Jeg vil si at jeg har tatt en pause fra YouTube. Og det er liksom ikke fordi jeg er lei av YouTube eller noe sånt. Det er bare fordi at etter at jeg holdt på med YouTube sånn veldig lenge, mye strekk, så tenkte jeg litt tid på å bare komme meg igjen, egentlig. For jeg ble veldig sånn mental sliten. Jeg fant litt motivasjon og var lei av å lage innhold som jeg ikke ble fornøyd med, da. Men liksom, jeg har lyst til å fortsette å lage masse innhold som jeg liker, da. Og så lenge jeg synes det er kult, og at jeg synes det er bra nok, så kommer jeg til å laste opp. Men når det kommer til skolevloggene, disse vloggene der jeg bare tok tog til skolen, eller tok bussen til skolen, var på skolen, gjorde random shit, tok bussen hjemme og bare, jeg hadde ikke noe vlogg i dag. Det orker jeg ikke lenger, ass. Så jeg tenker egentlig bare fra nå, så bare lager jeg akkurat den type videoer som jeg vil lage, som om det er gaming-videoer, eller om det er videoer jeg sitter på do. Nei, det blir litt rart. Men om det er videoer jeg åpner pakker, eller jeg spiller FIFA 12, eller om jeg spiser FIFA 18, eller om jeg spiser en pakke Oreo 6. Hva som helst. Så kommer jeg til... Hva er det eneste jeg gjør? Ja, du kommer her til å filme det da. Hvis du liker det, så legger jeg det ut. Jeg har en del pakker her som jeg tenker å åpne. Jeg burde åpne dem nå. Jeg gjør det. Jeg vet ikke hva de er i pakken her. Jeg ser at jeg var i tøy nå. Jeg har masse pakker som jeg egentlig ikke husker det hele av hva det er. Jeg vil si ikke masse... random shit på eBay. Nei, maske her, ja. Det var en litt dårlig maske. Ja, det er en kjempedårlig maske. Den er til og med ødelagt, jo. Den er ødelagt og sånn. Neste. Dette er en til maske. Jeg husker ikke hva den maske her var, men... Denne var bare enda mer real, da. Hallo, meine... Hallo, Danny, da. Mitt navn er Kim Jong-un eller noe. Da faen jeg er det. Dette var kjempedårlig. Jeg bare papp. Det er som om jeg knyter selv. Ja. Jeg elsker det. Det her. Det er noe der... Det er Harry Potter shit. Jeg bare fant den, så det er $1. Pjom, så kul var den da. Neste ting. Æsj! Jeg blir redd på åpnen. Jeg vil ikke ta på den. Her kommer mamma til like. Fy faen, jeg blir redd på å bare ta på den. Fy faen, jeg synes det er ekkelt. Se hvor stor den er, da. Se om jeg står fake. Herregud, for en fitte jeg. Jeg vet ikke hvordan denne kommer. Den skal liksom legges ut, ja. Jeg er liksom... Jeg blir redd for å ta på den. Hva er det for faen? Hva er det for faen? Hva er det for faen? Ikke ta på meg! Du må ikke kaste den på meg! Kan du? Ok, neste ting. Jeg har ikke feil på hva jeg bestilt. Det er morsom. Det er en ansiktskrem. Eller nei, sånn der ansiktsmaske. Det må vi prøve en dag. Men ikke nå. Neste ting. Den her var jo tung. Vi bytter vinkel, Erik gikk den her. Sånn, vi går tilbake til vinkelen her. Den første som klarer gjett på hvilket tall jeg tenker på fra 1 til 100 akkurat nå, og kommentere nedenfor, skal jeg sende en sånn fyrtidsprint til. Kommenter Snapchat-navnet ditt også, så jeg kan edde deg på Snapchat. Snapchat-navnet ditt, og hvilket tall du tror jeg tenker på fra 1 til 100 akkurat nå. Så får jeg en fyrtidsprint. Jeg bare bestilte 5 stykker, kanskje 6 kroner stykker. Hvorfor ikke? Jeg har mer. Jeg vet ikke hva det er her. Det er også til en annen video, folkens. Dette her er... falske øyevipper. De var så billige, så tenkte jeg, hvorfor ikke? Sånn, siste pakka jeg åpnet allerede. Jeg har ikke det som er inne nå, for det er Simon, bestkompis med låneren. Men hvis du ser ut fra den posen her, så skjønner du kanskje hva det er, hvis du vet hva det er. Det var en Supreme genser. Det er en veldig dyr pose. Jeg liker den posen her, jeg. Men det er liksom det jeg har så langt, da. Jeg har ikke fått bestilt så mye mer. Jeg har bestilt litt mer, men det har ikke kommet enda, så skjønner jeg med det. Og så fikk jeg altså en heftig klokke av denne måneden da. Noe som var jævlig koselig. Nå må jeg markere meg sponsa. Reklame, står det der nå. Ja. Du må stå der i 10 sekunder, tror du. Ja.
Sånn, skjønner du at det er, ja, reklame nå? Altså, når det kommer til brand deal, så ønsker jeg å være helt ærlig. Og hvis de mener at produktet deres er bra nok, så gir det til meg, så bra. Da får jeg lov til å være helt ærlig om det også. Jeg elsker klokken her. Det sier jeg ikke fordi jeg har blitt betalt for å si det, eller fordi jeg har fått den. Jeg elsker den. Den passer flott on my wrist. Den er dritsmooth. Og dette er den svart. Jeg er ganske glad for at jeg valgte den, for jeg synes hvit er veldig sånn, alle har den. Så det var gøy. Jeg liker den her veldig, veldig godt, så jeg lagt ut det bildet på Instagram også. Ta så bruker den koden her. Den funker frem til den 30. Så får du 15% av. Det er så mye penger egentlig, hvis du tenker over det. Du får en del av. Nå må jeg ta så rydde opp det drittet. Vi ses i morgen. Eller en annen dag. Jeg tar faen, jeg. Hvorfor gjør jeg det her? Hvorfor bruker jeg pengene på her? Se meg. Altså, jeg har masse fillspinners her nå. Og så har jeg... Nei, nå skal jeg spille FIFA. Nei, måtte jeg.